landsmøte, vi lever i en tid hvor liksom alt sammen kommer på en gang. Og alle de store, største utfordringene, de er globale. Klima- og naturkrisa kan ikke løses av noe enkeltland alene, eller om rike land ikke tar sitt ansvar. Fra verdensrommet så er kloden vår blå, og vi er alle sammen i den samme båten. Selv om noen av oss er på første dekk og gjerne vil beholde champagnen for oss selv. Også pandemien som har preget oss de siste to årene og den brutale krigen til Putin, den har minnet oss på det samme. At Norge er tett sammenvevd med landene rundt oss, og at bare samarbeid kan nedkjempe en diktator eller beskytte oss mot et verdensomspennende virus. Internasjonal solidaritet og samarbeid må derfor være overskrifter på dette tiåret. Og solidaritet er jo nettopp kjernen ved den internasjonale grønne bevegelsen. Mange partier er opptatt av rettferdighet mellom oss som lever her og nå. Vårt prosjekt som Grønt parti handler om å inkludere flere i det fellesskapet, slik at solidariteten ikke bare strekker seg mellom oss som lever her og nå, men på tvers av generasjoner og grenser, og til og med arter. Og ikke bare nå, men over tid. Poenget med politikk, det er å gi folk mulighet til å skape seg gode liv. Da trenger vi både et intakt miljø, og vi trenger en trygg økonomi. Men de siste tiårene så har Arbeiderpartiet og Høyre gjort kortsiktig økonomisk vekst til et mål i seg selv. For gode landsmøter er det ikke litt utrolig at vi fortsatt ikke har andre offisielle ledestjerner for utviklingen av økonomien vår enn vekst i BNP. For å sette BNP som viktigste mål, okay, det ga mening. God mening da mer samlet produksjon og velstand fortsatt var avgjørende for at flere i Norge skulle ha det godt. Men det er det ikke lenger. Vi har nok penger, men vi må fordele dem bedre. Vil vi virkelig ha et samfunn hvor alle skal stresse mer for å produsere mer og kunne forbruke mer? Er det rikdom? Og da sier de Miljøpartiet De Grønnes landsmøte! Nei! Ja, takk. Og dette paradigmeskiftet, gode venner, det er det vi, den grønne bevegelsen, skal stå i front for i årene som kommer. På denne lille blå kloden så er vi tett sammenvevd. Og fordi vi nå vet at kloden har begrenset med ressurser, så er våre barn og våre barnebarn og våre barnebarns barn tett sammenvevd med oss. Deres frihet og trygghet ligger i hendene på de politikere som sitter med makt i dag, og hvordan de velger å bruke den makten. Vi vet jo at det er ikke hvor mye vi snakker om klima som faktisk teller. Det er hva vi gjør når vi må prioritere der hvor makten rår. Det er avhengig av sånne som oss, som prioriterer naturen, ungene og dyrene i forhandlinger der hvor makten sitter. Og spør du meg, så er den grønne, stille revolusjonen som vi leder i lokalpolitikken i Norge, det er det viktigste sosiale prosjektet i Norge i vår tid. For det er dere som er naturens utrettelige forsvarere. Og det er dere som er barnas talerør. Dere er ildsjelene som jobber kveld og natt for å skape nærmiljøer som inkluderer flere, og som er sterk, og som vi vokser i. Og vi er Solidaritetspartiet, som forsvarer åpenhet og samarbeid, også når andre ikke gjør det.
Woo-hoo!